En 39 år gammel mann sitter varetektsfengslet siktet for drapet på en mann i 30-årene som ble funnet død i en plastsekk i Oslo natt til i dag. Den mistenkte ble pågrepet av en hundepatrulje bare få timer etter funnet av den drepte personen. Ved halv ett-tiden i natt blir det slått full drapsalarm av politiet etter at en død mann i 30-årene blir funnet pakket inn i plast i denne bygården på Torshov i Oslo. Tips fører politiet til en leilighet på Ellingsrud der de tror drapsmannen kan befinne seg. Men den mistenkte, en 39 år gammel mann av utenlandsk opprinnelse, klarer å hoppe ut av et vindu og stikker av til skogs. Store politistyrker blir satt inn i letingen. Og ved nitiden blir 39-åringen pågrepet i et skogområde like i nærheten. Under arrestasjonen blir mannen bitt av en politihund og kjøres til legevakten for undersøkelser. Det blir i dag foretatt en obduksjon av den avdøde som ennå ikke er identifisert. Politiet ønsker ikke å gå ut med detaljer om hvordan mannen ble drept. Den pågrepne 39-åringen sitter nå i avhør hos politiet. 14 år gammel Norway Cup-deltaker fra